5, 11, 4, 10, 6, 6, 2. Men det er utrolig gøy å jobbe crew, selv om det kan bli veldig slitsomt blant også. Man blir veldig sliten. Man blir veldig sliten, men det er verdt det. Det er verdt det. Absolutt, det er gode minner og... Nå er det veldig mange forskjellige crew. Noen crew har jo ansvaret for informasjonsflyten. Andre crew har jo ansvaret for mat til crew. Og noen har ansvaret for propagandapostene, som er rent. Og vi har da ansvar for sikkerheten. At Arkoff ryker for seg, og at ingen blir alvorlig skadet. Og hvis man blir skadet, så kan man få hjelp. Og hvis man får gnagsår, så kan man komme og få gnagsårplaster hos oss. Eller et Hello Kitty-plaster, et Twilight-plaster. Det er viktig hva slags plass det er. Ja, det er veldig viktig. Man caterer til alle, vet du. Ja, man må det. Men vi er veldig få som har valgt Twilight-plaster hos oss da. Så. Det er det. Ikke så mange Twilight-plaster. Nei, det er egentlig ikke det. Men det er ikke noe negativt. Nei, det er jo kanskje ikke det. Ja, for dere gjør jo andre ting enn å bare planlegge det som. Ja. Vi har masse sosiale eventer, og vi griller, og vi grillet nå for ikke så lenge siden. Hva heter fyrste slekten i Monaco? Reinier. Hva du kan. Nei, det overrasker meg selv innom her nå. Hva er du nerder over? Jeg nerder over Harry Potter. Harry Potter? Og så nerder jeg litt over Game of Thrones. Game of Thrones, ja. Jeg er veldig spent på om det blir Game of Thrones folk i år. Ja, det er det jeg også veldig, veldig spent på. Så jeg gleder meg virkelig å se om det kommer opp fra Game of Thrones. Jeg var den veldig heldige og var veldig syk på det som kom i fjor. Jeg ble syk på morgenen. Og så fikk jeg 40 grader i feber utover dagen. Og før dørene åpnet, så var jeg veldig, veldig sliten, så jeg måtte prøve å legge meg ned. Og så hadde jeg ikke noe pute. Og så hadde vi tilfelligvis en pakke med 500 poser med glidemiddel. Som jeg ergo brukte som pute. Og det har jeg blitt mobba for resten, basically. Fordi, ja, det var veldig, veldig rart. Har du fått et kallenavn? Nei, jeg har heldigvis ikke fått et kallenavn. Men det var... Det får du nå. Ja, det får jeg nå.